Det er meg, Jenny. I dag har jeg på meg genseren. Jeg har på meg hele tiden. Jeg vet ikke hvorfor jeg har på meg den hele tiden. Jeg tror det er fordi det er favorittgenseren min. Og den er sykt behagelig. Og jeg bruker den hjemme, selv om den er skitten. Så i dag tenkte jeg å gjøre noe jeg egentlig ikke har gjort før. Tror jeg? Jo. Jeg har egentlig en serie som heter Nattavfortelling. Men, det er natt under resten. Det er ikke natt klokken 11 på kveld. Men det begynner å bli natt. Det er kveld. Så basically er det natt. Og derfor har jeg tenkt å fortelle en nattavfortelling. Jeg har egentlig en serie på denne kanalen som heter Nattavfortelling, men jeg har ikke hatt tid til å lage noen Nattavfortelling-videoer utenom én. Så dette er Nattavfortelling 2. I den første Nattavfortellingen så fortalte jeg masse rare greier, for det meste historier. Men i dag så har jeg tenkt å fortelle topp 10 kjæledyrene jeg kunne hatt. Jeg skal ikke fortelle hvorfor dette er relevant, men jeg skal fortelle det at jeg elsker kjæledyr. Jeg elsker dyr, selv om de trenger ikke være kjæledyr, bare dyr. Jeg elsker dyr generelt. Jeg er egentlig ganske heldig, fordi når jeg var liten, så var mamma veldig åpen til å få nye kjæledyr. Vi hadde marsvin, hamster, masse hamstre. Vi hadde kaniner. Kaninene våre var ute, i et bur ute, med varmelampe. Fordi det var der de levde best, i stedet for inne i et lite bur. Vi hadde kaninunger, fordi vi trodde en kanin vår var gutt, men egentlig var det en jente. Det var et eller annet sånt. Vi fikk i alle fall masse kaninunger. Jeg har en egen dagbok, der det står listet med alle navnene på alle kaninene vi noensinne har hatt. Og det er veldig mange kaniner. Vi hadde høns, vi hadde hønsebur i hagen. Vi hadde rugemaskin på kjøkkenet. Så vi ruget fram for egne kyllinger, så jeg holdt et nyklekt egg med nyklekt kylling. Og så hadde vi et bur i stuen med kyllinger som var nyklekte. Helt til de var klart å gå ut i hønseburet. Jeg tror jeg bor sånn veldig, veldig på landet. Det var en periode vi hadde katter. Sånn masse katter. Storebroren min hadde en venn som hadde en katt som hadde fått mange kattunger. Men hun klarte ikke å ta vare på alle sammen. Så vi hentet de, og vi tok alle kattungene inn i chinchu vår. Fordi vi er allergiske mot katter. Så vi kan jo egentlig ikke ta vare på katter eller ha katter. Så vi tok alle kattungene i chinchu vår. Og sånn innredet chinchu til at kattene skulle ha det bra der. Og ga de mat og kos, selv om vi er allergiske. Og så solgte vi kattungene når de ble gamle nok til det. Og da hadde vi bare mamma-katten igjen. Og den katten bodde på soverommet mitt og storebroren min sitt. Vi hadde sånn egen gang og egen do. En gang spydde den katten var syk. En gang spydde den katten opp en så lang, hvit orm under sengen min. Mamma og pappa var ikke hjemme. Jeg begynte å grine, for det var kjempeskummelt. Jeg gikk inn til storebroren min, bare han rydde det opp. Han hadde ikke lyst til å gjøre det. Bare vennene hans rydde det opp. Grein til vennene hans. Ingen av de hadde lyst til å rydde det opp. Så mye mening, fordi hvem har lyst til å rydde opp en så lang hvit orm som har vært inni en katt. Jeg tror det heter bendelorm. Jeg er ikke sikker. Som lever inni magen til en katt og spiser opp det katten spiser. Jeg er ikke sikker på om det er det det er, men jeg tror det er riktig. Vi visste ikke at katten hadde den ormen inni seg. I alle fall etter hvert så ville jo hun som eide katten ha katten tilbake. Så da hadde ikke vi katten lenger. Vi hadde noen andre dyr. Vi hadde masse maur i det gamle huset mitt. Det var masse maur der. Jeg vil ikke snakke om det. Og så har vi hatt hunden min Lola. Hun lever fortsatt, som er bra. Det er det eneste kjæledyret jeg har akkurat nå. En hvit hund som ser ut som en sau. Jeg har også hatt sauers naboer. Er det alle dyrene jeg har hatt? Nei, vi hadde pinnsvin en gang. Greien var det at vi hadde en sånn, vi lagde en inngjæring i hagen. Burinngjæring, jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det. Hvor vi hadde pinnsvin. Det var et eller annet med at pinnsvinet hadde mistet moren, kanskje. Jeg er ikke helt sikker på hvordan dette skjedde. Men jeg tror pinnsvinet hadde mistet moren. Og dette her var pinnsvinunger. Noe sånt. Vi hadde nødt til å ta inn pinnsvinet inn i denne inngjæringen for at pinnsvinet skulle få hjelp til å få i seg mat før vi eventuelt kunne slippe de ut, sånn at de kunne finne mat på egen hånd og overleve på egen hånd. Og hvis du lurer på hvorfor de hadde spraypaint på seg, så er jeg null peiling. Men, som jeg sa, nå har vi bare hunden min. Så, jeg skal fortelle topp 10 kjæledyr jeg kunne hatt på grunn av at jeg er veldig glad i dyr. Og det er så mange dyr som er så sinnssykt interessante og bare lever et merkelig liv. Men nå skal jeg iallfall snakke om mine topp 10 kjæledyr jeg kunne eid, hatt i huset mitt, hatt sånn kjæledyr, kost med. Jeg skal snakke om det. Siden det er topp 10, så har jeg tenkt å starte på nummer 10 og gå opp til nummer 1. Fordi nummer 1 er jo best. Og nummer 10, det er fortsatt bra, men det er liksom ikke, det er ikke det beste. Jeg hadde heller valgt nummer 1. Du skjønner. Du vet hvordan en rangering fungerer. Så nederst på listen, nummer 10. Jeg har lyst på dette kjæledyret. Ja. Jeg vet ikke hvordan man uttaler dette, men jeg har skrevet The Moskus Goat. Det er ikke sånn man sier det. Det er ikke sånn, det er ikke det det heter. Jeg tror det er helt feil navn. Men jeg skal finne en måte å finne dette dyret. Det er en type geit. Og jeg har lyst til å si at det er den styggeste geiten jeg noensinne har sett. Og jeg tror det er den styggeste geiten noen noensinne kommer til å se. Det er ett søtt bilde av denne geiten, og det er dette her. Tenk å ha det så kjæledyr. Men ikke tenk på det. Tenk på de stygge bildene av denne geiten. For det er det som er viktig, og det er sånn de fleste ser ut. Jeg kan ikke mye om geiter. Det er en geit. En geit. De eneste gangene jeg har sett geiter, har vært på bondegårder. Det er 100% en løgn. Jeg har sikkert hatt geiter som naboer også. Jeg liker at jeg har fortsatt på med denne genseren en uke senere. Hjelp. Og jeg tror jeg aldri har sett en sånn geit før. Så la oss snakke mer om denne geiten her. Hva skal jeg mate den? Det vet jeg ikke. Så jeg tenker å gi han mitt kosthold, sånn at jeg slipper å stresse så mye med det. Hvor skal geiten sove? Ok. Sover geiter stående eller liggende? Jeg vet ikke. Siden storebroren min har flyttet ut, så tenker jeg at geiten kan overta hans rom. Så er vi ferdig med det. Enkelt. Rommet til storebroren min.
trenger ikke tenke på det. Har jeg nødt til å gå tur med geiten? Jeg tror jeg har nødt til å gå tur med den geiten. Eller ri på geiten. Over til nummer 9 på listen min står det komododrage. Innenfor reptilverdenen så tror jeg dette er det kuleste dyret noensinne. De begynner å bli veldig sjeldne. Det er spesielt en øy de lever fritt på, men ellers så driver sånne reptilparker og dyreparker og tar de inn og koser med de og går med de i bånd. Grunnen for dette komododrage er fordi at spyttet deres er syre. Så det er ikke direkte syre, men spyttet deres, eller de har sånn giftkjertler. De river ofte opp det de skal drepe, og spytter gift i såret de lager, om det gir mening. Spyttet er i alle fall giftig, og sånn som du ser på de videoene, så er han ikke redd for mennesker. Jeg vet ikke hvordan alt det der fungerer. Akkurat som en drage. Så drager eksisterer. Hvis ikke hadde hett drage, så synes jeg det burde hett noe med en dinosaur. For det er en type dinosaur i mitt hode. Jeg hadde en sånn periode hvor jeg var skikkelig obsesst med denne dragen. Jeg kunne sitte og se på videoer av han hele natten. Et eller annet med han som friker meg skikkelig ut. Samtidig som jeg blir så interessert i å bare sitte og se på mer. Jeg har lest at de kan spise en hel buffalo. Eller drepe en hel buffalo. Nummer 8 er en krokodille. Det er også en dinosaur. Jeg tror ikke det er så mye jeg har lyst til å si om krokodiller. Utenom det at de er veldig stille. Så om du har veldig stor og ikke er så glad i å være med andre folk med stor personlighet, så er en krokodille perfekt, fordi de gjør ikke så mye. De bare ligger der og stirrer på deg. Mest sannsynlig fordi de venter på å drepe deg. Men det tenker ikke vi på. Hva spiser en krokodille? Enkelt. Mennesker. Jeg har klappet en krokodille før. Jeg kom nettopp på det. Jeg har klappet en krokodille før. Jeg var i Frankrike. Jeg var liten. Jeg vet ikke hvorfor jeg var med på dette. Vi var på sånn feriested, så vi fikk liksom gå løs. Gå løs, så synes vi er dyr selv. Meg og de andre ungene, vi reiste med en annen familie, og der var det andre unger, jeg var en unge selv, sikkert sånn 12 år. Og meg og hun ene, altså vi fikk lov til å gå alene rundt på det ferieområdet. Vi kunne blitt kidnappet. Vi gikk inn i et telt, der det var et show, og de hadde en krokodille, og krokodillen hadde sånn munnbind, sånn. Altså munnen var da lukket igjen, og så gikk de rundt med krokodillen og lot alle sammen. Altså krokodillen var ikke stor, det var bare en sånn krokodille. Men de gikk rundt med krokodillen og lot alle ta på han og klappe han. På en av personene så begynte krokodillen å angripe. Han hadde jo på seg det der munngreiene, men han var fortsatt voldsom. Jeg synes synd på noe i ettertid. Over til neste dyr på listen min. En koala. Koalaer, jeg vet ikke helt hva de holder på med. Jeg vet ikke helt hva type dyr det er. Altså, jeg vet jo hva en koala er. Jeg vet ikke så mye om koalaer. Dette her er tiden for å adoptere koalaer, sånn at de får det bedre. Nummer 6 på listen min er en pingvin. Jeg synes plassen pingvinene har i akvariet i Bergen er ganske liten. Ganske liten plass. Så planen min er å adoptere alle pingvinene fra akvariet i Bergen. Jeg håper de får det bedre her. Det er kanskje litt varmt på rommet mitt. Jeg liker å ha varmekablet i gulvet på. Jeg håper ikke de bryr seg så mye om det. Vi har en kjellerstue. Hvis jeg da kjøper mange frysebokser, så kan alle ha liksom hvert sitt hus inni en fryseboks. Og så kan vi lage en type knapp sånn at de kan åpne døren på fryseboksen når de vil. Nummer 5 på listen min, en sau. Jeg har et sau som naboer. Nummer 4 på listen min er en blekksprut. I løpet av mine 18 år som jeg har levd på denne jorden, har jeg sett både levende. Kan jeg påstå at det er en blekksprut? En blekksprut. Jeg tror jeg aldri har sett en blekksprut før. Og spiselig blekksprut. Eller tilberedt blekksprut. Jeg har aldri sett blekksprut på en butikk før. En matbutikk, liksom. Ja, men ok, det her er hvor det interessante kommer inn. Hvor skal blekkspruten sove? Fordi jeg tenker at blekkspruten skal få sitt eget lille hjem. Har du noen gang sett på Second Cody Søt liv til sjøs? Jeg vet ikke hvor den Second Cody-generasjonen stopper. Men hvis du er på min alder, har du sikkert sett det. Men det er en episode hvor de er i et klasserom. Jeg husker ikke helt konseptet. Men det er en blekksprut i en liten fisketank. Så tar de opp blekkspruten, og han spruter blekk på en av de. Eller alle. Men jeg tenker i hvert fall at blekkspruten skal få sitt eget lille akvarium. Sånn som på Second Cody. Nummer 3 på listen min. Jeg vet at det her er ganske lavt nede. Altså, det er ikke så lavt nede, men det er ganske lavt nede i forhold til hva det egentlig burde ha vært, eller hva kanskje folk tenker at dette dyret burde ha vært på. Men nummer 3 på listen min, så har jeg valgt å ta en dinosaur. En dinosaur burde vært på førsteplassen min, jeg vet. Men jeg tenker smart her. På grunn av de fleste typer dinosaurer hadde prøvd å drepe meg. Og jeg har ikke lyst til å bli drept i en alder av 18. Jeg har ikke lyst til å bli drept i det hele tatt, så. Hva spiser dinosaurer? Er vi sikre på at dinosaurer hadde spist mennesker? Det er ikke sånn at alt i Jurassic Park er riktig. Nummer 2 på listen min. Jeg har hatt dette dyret som kjæledyr før. Men denne gangen så kunne jeg ønske jeg kunne hatt dette dyret inne på rommet mitt. Som et ordentlig kjæledyr jeg lagde klær til. Nummer 2 på listen min er et pinnsvin. Dette er noe jeg har tenkt på i det siste, og jeg har brukt litt tid på å tenke på det. Kanskje jeg egentlig hadde hatt mest lyst på en slange? Et pinnsvin. Har du sett pinnsvin på Instagram før? Nummer 1 på listen min er en slange. Dette er faktisk. Dette er virkeligheten. Jeg har lyst på en slange som kjæledyr. Jeg har kos med slanger. Før jeg dro og koste med slangene til en venn og mamma, så hadde jeg kjempe lyst til å ha en slange som kjæledyr. Og når jeg kom hjem derifra, så hadde jeg i alle fall lyst på en slange som kjæledyr. Jeg liker slanger. De skremmer meg litt, fordi det er liksom ikke som en hund eller katt.
hunder og katter kan du se når de mistrives. Det er enklere å lese dyr som hunder og katter, men en slange. Jeg vet ikke helt hvordan du skal se på en slange, at han er glad, eller når han er lei seg, eller når... Hvordan ser man følelsene til en slange? Jeg vet ikke. Og det skremmer meg litt. De er sykt spennende dyr, og det er veldig annerledes. Jeg har vært så nære i å kjøpe en slange. Sånn som livet mitt ser ut akkurat nå, så ser ikke det ut som at jeg kommer til å få meg noen kjæledyr utenom hunden min. Denne videoen her er sikkert alt for lang i forhold til hva han burde ha vært. Man kan ikke sitte og snakke så lenge om hva kjæledyr man har lyst på, men jeg er ikke helt normal da. Akkurat nå er klokken 12 på natten, så dette her er virkelig en natterfortelling. Jeg håper dere respekterer valget min i forhold til kjæledyrene jeg kunne hatt. Og hvis du vil, si fra hva kjæledyr du har eller har lyst på. Fordi det er ganske interessant å høre om. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram. Og hvis du vil, så kan du abonnere på denne kanalen her. Jeg håper du likte denne videoen. Hvis ikke, det går bra. Så snakkes vi med neste video. Ha det bra!